Ja, gutter, da er vi rett inne fra Vildmosealm. Gått en liten halvtime nå. Da sier vi om Seefeld i dag. Seefeld viser seg nok en gang fra sin fineste side. Eneste gangen jeg ikke har sett Seefeld fra sin fineste side var det på lørdag. Pow, pow! Da liker jeg bedre å stå i bakken. Jeg legger ikke å gå opp der i pudder. Nei, jeg var der for en tid. Så blir bakken på søndag. Jeg har jobbet liksom imot pudder hele lørdagen, og så måtte jeg jobbe mer på søndagen. Ja, gutter, er det der gjengen der vi skal henge på nå, eller hva det? Lysplan, den klarer vi, ja. Jeg sa at han der, vi må prøve å ta til her neste gang.